flyttedagen her. Vi har ikke tatt med alt, for vi skal bli hos henne i juli. Ikke Paloma, men jeg og Håvard. Vi er her litt i ferien. Og ting ble jo ikke som planlagt i går. Vi var jo på sommerstevnet, og vi skulle egentlig ri i dag og fære direkte fra sommerstevnet og hjem til Singsås. Men det ble ikke sånn. Paloma er visst ikke helt i form. Men vi har jo planer for hva som skal skje på mandag. Og det kan jeg oppdatere dere om da. Men nå er det skikkelig sommer her. Helt sykt liksom, jeg går i shorts. Kjempevarmt var det i går også. Vi badet for første gang i år. Og så har jeg beisa hindra. Det er jo en ny vloggen jeg holdt på med i går. Så her forstår dere hva jeg mener om hindra da. Når jeg kom hjem fra stallen i går, så var det en overraskelse her hjemme til meg. Skal dere se? Se her. Se hvor flink kjæreste jeg har. Det er skikkelig, skikkelig bra. De skal være med hjem til Singsås. Og der, og så har han ordnet med noen bommer. Og det er jo så flaut, vet du, for jeg begynner jo å skrike så lett. Eller, det er jo ikke flaut da. Tok noe til tårene igjen. Der er hindrene beisa. Beisa av den feisa på bakken. Neida. Er du klar? Ja. Det er bra. Så da mangler vi bare hoppa Loma. Så må vi være med på tur i dag. Åh, det er god glad Maylin blir. Det blir så artig å filme det. Kjempeglad. Ikke så mye stasj her akkurat nå, men vi fikk noe med oss det vi hadde. Hi! Er du trøtt, Palomés? Er du trøtt? Nei. Du blir glad. Ja. Maylin kommer til å bli så glad. Ja. Ja, nå skal vi finne Maylin. Strak av egen til beite nå, Paloma. Jeg er oppe og møtes på ridebanen litt først. Da blir det så cozy for han. Kjem. Tror du at du hører deg, Paloma? Ja. Herregud. Skal vi på ridebanen på Loma?
kommer til å være så hingstått. Ja. Det blir mye insekter i dag. Kom her. Jo, kommer det. Ja. Ja. Det er lenge. Jeg synes på lomma vokser, siden vi flytter liksom. Nei. Da har de kommet ut på et midlertidig beite. Det er ganske, det er jo ikke så veldig stort, men det er veldig fint, for det her skal det settes på plass. Nei, det er ganske passende med ugras ut her også, så det er faktisk ikke noe kraftig beite. Og det er jo bra, for de begge toene er jo ganske perfekt. Mylin har litt mage, men ikke noe sinnssykt overvekt. De er bare liksom utrett. Så nå får de gå her et par dager, og så skal jo Paloma bort en tur igjen. Det skal vi fortelle mer om når den dagen kommer, hva vi skal da. Men nå får de bare nyte dagen. Så blir det vel kanskje en ridetur i morgen. Er du fornøyd på lomma? Jeg er så glad. Herregud, hun så seg jo bakover i hengeren de siste kilometeren opp. Da kjente hun igjen seg. Og ropte jo på Miley når de møttes. Og helt deilig å komme hjem, sier jeg. Ja, det er bestandig godt å komme hjem. Borte bra, men hjemme best. Og jeg tenkte jo da at jeg vil bare takke Vilde og hele gjengen på Berge for at dere har tatt imot meg så bra i hostelen. Det var jo synd at vi ikke velget å fortsette å bo der, men noen ganger må man bare ta valg som hjertet sier at man skal ta. Følge hjertet sitt. Og det som skjer videre i sommer og frøsten av er jo veldig spennende. Så får dere vite mer om det skjer. Men da avslutter jeg den videobloggen her. Så får dere se områdene våre sånn etter hvert. For dere som kjenner oss, har dere jo sett dem før. Men eventuelt for nye seere, så kan det jo være interessant å se hvordan vi bor og hva vi kommer til å gjøre fremover. Med det samme. Helt sykt. Helt sykt at det er 25 grader her. Jeg sitter i shorts, liksom. Er du fornøyd på lomma? Er du fornøyd? Hun gomler og er så fornøyd. Er du fornøyd, Lillene? Jeg har fått på seg en fin fluemaske, for det var ganske mye insekter her. Vi har jo kyrene rett ved siden av. Ja, du er fornøyd. Ja. Det var godt å komme hjem. Det var godt å komme hjem på lomma. Skjønner ikke at de ser i sånne masker, men ja. Hva gjør hun det? Yes. Det er sovetid. Ja. Don't want to be the ghost of me. I want to be like